til Robin Dahlström som har haft en stor finalserie. Här kommer han igen, Dahlström. Det går redning med Patrik Thorsen följer upp. Ja, jag tror det är Robin Dahlström som slår in sin egen retur faktiskt. Han så med mot av Ylisten, så det tror jag då heter rätt I Erik. Ut av nästan ingenting. Ja, det är ju ut av ingenting egentligen. Ja. Viktor Svensson kan skär in och så serverar han Mikael Dokke på blank. Ja, han skårar I öppet mål. For et par dager siden Mikael Dokken, det gjør han Jakob her også. Ja, også han tidligere frispiller da. Frisk Aske blir lurt av et bytte, og så blir det en tellefeil. Og retur, der Kåsa Støl, og der Jakob med I utligningen også. Både målgivende og scoring på Christian Kåsa Støl. Ja, det kan vi trygt si her, litt mot spillets gang. Ja. Det Jimmy Andersson, den ekstremt viktig. Da kommer Sjøkken Østli og Storhammar på en spillvenning. Glad Sjøkken Østli skjærer inn foran! Se her da, da kan vi få en 2 mot 1. Svinger det begge veien, Kyle Bonis! Kyle Bonis avgjør det! I sedet som han gjorde det! I semifinalen mot Vålerenga! Han I ferd med å bli en slutspill! Frisk Asker får de matchball hjemme I Askerhallen for et kok. Det blir på mandag. Så har vi også med Anders Bastiansen. For gratulere deg med seier, men det ble jo en bizarr avslutning på denne matchen. Ja, det, vi var jo her I fjor, og da gikk det mot oss, og I år gikk det med oss kanskje. Jeg har sett en del sånne lignende situasjoner fra SHL, hvor de har tatt bort målet. Så når det tok såpass lang tid, så begynte jeg å få tro på at de skulle gjøre det. Så, og da det jo typisk at vi snur og gjør et mål. Det var litt sånn som vi fikk det I fjor, får dem det I år. Ja, hvordan opplever du situasjonen du var inne på det? Nei, altså, det går så fort, så jeg tenkte ikke så mye på det da, men jeg skjønner jo fort at det et eller annet som på gang. Og så kommer jeg, altså, det vel han en som inne der, hindrer Dahlberg å få sparket videre ut. Jeg glad ikke jeg dommer I sånne situasjoner. Det tøffe valg som må tas, så jeg føler at vi har ikke helt hatt flyten tidligere. Kanskje vi hadde flyten I dag, jeg skal ikke si det ene eller andre, men nå går vi opp og gjør mål og vinner, og egentlig blåser vi litt I det. Tollefsen sier at en sånn situasjon blir annullert I Sverige hver gang. Ja, og da det jo kanskje det riktig avgjørelse, da, hvis det blir avgjort, altså annullert der borte hver eneste gang. Men vi har jo stort sett sett over til svenskene hvordan de har gjort det, da kanskje det greit at de gjorde det nå. Yeah, Kyle Bonis, what a big night for you. How is it now? Calm down a little bit. It's definitely exciting. The way that game ended, it was everything playoffs is lowest of lows for a second, and then they wave the goal off and we get a little bit of life and just counterattack and just happy to end it. Just how does it feel when you're there and you actually you lost the game and then you won the game just minutes after? Yeah, it's it was a weird feeling honestly. That's one of the longer reviews I've been a part of, so obviously we're hoping that we're going to get another chance to make it count in overtime, and you know, we did, so it's really exciting and are happy for our group. I think we really deserve to win. Of course, the Storhamar players are pissed, but how do you review the situation? I mean, I think they asked every official and they looked at it for probably 10 plus minutes, so those guys have a tough job. I think every single night they make a call, whether call or non-call, and half the rink's unhappy with them, so you got to give them credit in the finals that they did what they thought was right, and you got to live with it one way or another. You guys came into the final as the underdog, and now you have 2 wins here at Hamar. How is that?
it's the same kind of recipe we've had all playoffs. We just believe in ourselves, and the last couple of weeks of the regular season, things kind of turned a corner, and we knew we came into the playoffs playing the right way, and we have a great goalie, and you know, we're just working hard for each other. We're not the most skilled team. We don't ever try to fool ourselves into thinking that. We just work really hard and work for each other, and it's working for us right now. And you guys can finish it all off in Asker. Yeah, that's the fourth one's tough, but well, I know we'll have a great crowd, and that that rink will be rocking on Monday, and it'll be a really tough test because obviously they're such a good team, and hopefully we can do it. It'd be fun to try and win it at home. Thank you so much. Thanks.